at han får muligheten fra start mot Haugesund. Da øyner nok han håp og rom for å kunne være farlig, for å kunne score mål. Liam som gjør hele fem endringer fra forrige helgs kamp mot KFM. Bytter begge bekkene, men det Helmersen på topp som den store snakkisen. Og for Haugesund sin del så det tre endringer fra laget som tappte mot Sandefjord, men ikke like mange endringer fra andre omgangen. Fri Patrick Berg, Evjen. Trer seg fremover nå, Glimt. Saltnes til Mikkelsen, som skjærer inn. Legger tilbake til Berg. Han på skuddet nå, Patrick Berg. Spark med Julius Eskesen. Det godt slått. Gundersen som vinner den. Og så det scoring for Haugesund. Sebastian Tonetki som skyter fra distanse. Og så mot Viking så går det jo via en spiller og endrer retning, men Gundersen blir liggende etter duellen i forkant. Her kommer Krusnell. Han har bra driv. Og det en smart passning også. Mikkel Hoppe legger til rette. Vi så oss med avslutningen, og det et glimrende angrep av Haugesund dette her. Nesten miste, men det var med nød og neppe. Da setter jo opp denne muligheten, for her kommer plutselig Haugesund. 5-4. Bissås avanserer og skyter. Han skyter hardt, men han skyter rett på Haiken. Nå. Til Patrick Berg, som prøver skuddet. Men som tidligere omgangen, utenfor. Leite. Til slutt, ballen der er Bruno Leite. Her er Helmersen til Mikkelsen, som kan avslutte. Men der skudden har gått i nettmaskene de par siste hjemmekampene for August Mikkelsen. Som finner Patrick Berg. Bra takling av Leite. Glimt beholder riktig nok ballen. Inn fra Berg, der er Saltnes, der er Helmersen! Sjøvold, Leite er der. Og Bissosa til Tonetki. Har en banedel igjen til han fremme ved målet til Haikin. Sjøvold kommer på plass til Tonetki. Får lagt tvers over. Der er Hoppe, og så er Haugesund tilbake i føringen. Det sto ikke i manus. Høring til Evjen. Til Saltnes legger glimrende tilbake. Bra glimtspill. Fin redning fra Egil Selvig. Hauge. Bjørkan. Utfordrer Hope. Får lagt inn. Og der er Hauge. Patrick Berg som skyter, og Egil Selvik parerer. Der har han stilt til sikte, Patrick Berg. Frontpresse til Haugesund, ikke i nærheten med det det var i første omgang. Eskesen må jo være snart være klar for å bli byttet ut. Her kommer Evi igjen. Sjøvold forbi ham, og Patrick Berg! Han har vært så bra i den andre omgangen! Seriemål nummer 6 for Glimt-kapteinen, som i tillegg til alt annet han gjør har blitt en målmaskin, ja!
Og at han skårer mål, det lett å forstå når vi ser de rommene han får. Men vender bort Bredemo. Sauer prøver seg. Har en stadig lavere kveldssol I ansiktet nå, Haiken. Skvist mellom de to oppgjørene. Så det Viking I Stavanger for Glimt sin del. Evjen til Høg. Og 4-2 på Aspmyra! Den første skåringen til Kasper Høg I denne kampen handlet om råkraft. Så handler denne om timing, om finesse. Starter løpet sitt perfekt for forsvarsspilleren bak seg. Smart I avslutningen. Tar Selvik litt overraskende når vi ser han setter den med utsiden plutselig på ball. Og da det akkurat nok på den til at den lurer seg over streken. Det blir med hjørnesparket. Får tatt ned den høy, ut I returrommet, Sjøvold med skuddet! Ja, de... Hauge. Saltnes. Og Hauge med herlig første tørr, skriver det andre, og så det Selvik som står I veien. Nyhammer. Tonekti. Sjøvold løfter inn mot Sorry Diarra. Det kommer til en avslutning her, Augusten. Sjøvold forbi Krusnell. Da finner Sondre Sørli med en god oppasning. Sondre Sørli med dragning og skuddet. På SR Bank Arena. Smelt mellom der. Viking som I øyeblikket nærmest utfordrer. Her Tonekti, han har allerede en mål og en målgivende. Og her han nære. Både for så vidt mål og målgivende. Gundersen. Til Sjøvold. Og da blåser Marius Lien det hele av. Haugesund yppet seg. Tok ledelsen to ganger, men Kasper Høg ganger to og Patrick Berg.